Da er du som mer enn hjertelig velkommen til en flott TV-sending på Visjon Norge her i kveld. Mitt navn er Astrid Weber Gelein-Laurens, og jeg skal lede deg gjennom denne kvelden, sammen med da Svein Lindseth og Tom Laurens, som står på Kålsenteret. I kveld så har jeg alldeles spennende gjester. Først ut er en kjent kokk gjennom 40 år i Oslo. Han er forfatter, restaurantør. Han heter Knut Renslemo. Og han har skrevet en fantastisk bok, Det blå kjøkken. Det er en kokebok. Denne skal vi også selge fra Kålsenteret i kveld. Og så har han med seg en god venn som heter Kai Langsholt. Han er forkynner, han er fenomenal på trekkspill, og sammen skal de synge og spille for oss. Bente Holmsen, Greve, og mannen hennes Harald Ruud, de er ivrige støttepartnere for Visjon Norge. Og de brenner virkelig for et av kveldens hovedtemaer, nemlig det at vi må få flere støttepartnere til Visjon Norge. Flere som vil partne med oss i dette store oppdraget i endetiden og den store høsten. Så husk at kallet går ut i kveld. Det er Gud selv som roper, hvem skal jeg sende, og hvem vil gå for meg? Og jeg tror absolutt i kveld at du vil være en av de som sier, her er jeg, Herre, send meg. Men nå setter jeg først over til Kålsenteret. Ja, det var en veldig fin sang, synes jeg. Har jeg ikke sagt deg at du er min brud? Har jeg ikke sagt deg at jeg elsker deg? Det er så godt å bli minnet på om igjen og om igjen. Han sang også at husk at du skal få din lønn. Wow, det er liksom litt spesielt at Gud snakker om at vi skal få en lønn. Men faktisk så vil vi få en lønn når vi legger vårt liv helt inn under Guds tjeneste. Det som jeg har tenkt så mye på denne kvelden, det er hvem er min neste? Det gikk opp for meg at jeg har hørt veldig mye amerikanske talere og forkynnere, og de har sagt som her at, ja, who's my neighbor? Så har jeg tenkt, min neste, ja, det er min nabo. Så jeg har faktisk hatt den tanken gjennom mange år, at min neste, ja, det kan være naboen, det kan være den andre naboen, en jeg har kjent en gang. Men så kom jeg på at det er viktig å lete Guds ord. Hva sier Jesus? Hvem er min neste? Er det en hvilken som helst nabo? Eller hvem er det? Og da har jeg så lyst til å lese for deg fra Lukas evangelium, det 10. kapittel, og vers 29. Det var nemlig en som ville rettferdiggjøre seg selv, og han stiller det spørsmålet til Jesus, hvem er min neste? Og da svarer ikke Jesus, det er naboen din. Vet du hva han svarer? Han svarer med en historie som han så ofte gjør. Det står sånn i vers 30. Jesus tok opp dette og sa, en mann gikk fra Jerusalem ned til Jeriko, og han falt blant røvere. De både kledde av ham og slo ham og gikk bort og lot ham ligge igjen halvdød. Nå traff det seg slik at en prest dro ned samme veien, og han så mannen og gikk forbi. Likeså kom en levitt til stedet og så ham og gikk forbi. Men en samaritan som var på reise, kom også dit mannen lå. Og da han så ham, fikk han inderlig medynk med ham. Han gikk bort til ham og forbandt sårene hans og helte olje og vin i dem. Og han løftet han opp på sitt eget dyr og førte ham til et herberge og pleiet ham. Neste dag tok han fram 2 denarer, altså penger, og ga dem til verten og sa, «Plei han! Og hva mer du måtte legge ut, det skal jeg betale deg igjen når jeg kommer tilbake.» Så sier Jesus, «Hvem av disse 3 synes du?» Og da går spørsmålet til deg også, vet du, og meg. «Hvem av disse 3 synes du nå viste seg som en neste for ham som var falt blant røvere?» Og han sa, «Den som viste barmhjertighet mot ham.» Da sa Jesus til ham, og dette er virkelig stikkordene for denne kvelden og for resten av ditt liv og mitt liv. Gå du bort og gjør like så. Du vet at det var mange ting som skjedde her i denne historien. Det var en helt vanlig dag.
hvor det skildres som tre mennesker som går akkurat den samme veien. Den samme hverdagen. De har helt forskjellige mål, men de går langs samme vei. Og det et godt bilde på du og jeg. Vi står opp og gjør tingene våre, og vi går langs samme vei. Men alle de tre fikk øye på en som var såret, som lå døende og blødende på Jerikos vei. Røverne hadde slått han halvt ihjel og etterlatt han i en håpløs situasjon. Men det gikk altså an at det var to mennesker som gikk rett forbi, enda de så ham, så valgte de å gå rett forbi. Og hva er det med denne samaritanen som du og jeg så veldig gjerne ønsker å sammenligne oss med? Jeg for min del som sykepleier gjennom et helt liv har ofte blitt kalt på en måte en barmhjertig samaritan. Så det er et begrep som vi i Skandinavia kjenner veldig godt til. Og jeg har så lyst til å nevne de særtrekkene ved den barmhjertige samaritan. Så da hører du, dette er svaret på hvem er min neste? Jo, det er ikke bare naboen og hvem som helst. Min neste, sier Jesus, det er en som har det vondt. En som ingen nesten bryr seg om. En som ikke er i stand til å gi noe tilbake for den godhet du måtte gi. En som er helt uten verdi etter samfunnets målestokk. Det var det som preget denne hjelpeløse mannen som har falt blant røvere. Nå skal jeg si det, alle de tingene som samaritanen gjorde. Og det har jeg et eget mål med å fortelle om. Men først så skal jeg nevne disse særpregene. Det som skjedde med samaritanen, han hadde noe inni seg som de to andre ikke hadde. Det første var, han hadde inderlig medynk med ham. Og så er det ikke nok med det at han har inderlig medynk, og så går han videre. Uff, så grusomt, det er det verste jeg har sett. Og så marsjerte han videre. Nei, da gjør han dette fantastiske som du og jeg kan være med på gjennom Visjon Norge. Hvis du vil bli en partner med Visjon Norge, som driver med nødhjelp og tar seg av disse blødende, døende menneskene langs Jerikos vei, det vil si Moldova, Albania og så videre, der hvor vi hjelper døende, blødende mennesker som enten sulter ihjel eller fryser ihjel, som lider ille og som ingen vil ta seg av. Vet du hva det står? Han gikk også bort og forbandt såren hans. Tror du han hadde med seg en førstehjelpspakke på innerlomma? Nei, det er ikke sikkert. Kanskje han dro av seg skjorta og brukte den til å forbinde sårene. Det vil si han tok noe av sitt eget og la på sårene. Og så forbandt han sårene med olje og vin. Kanskje denne samaritanen var vant til å gjøre gode gjerninger. Kanskje han alltid hadde med seg olje og vin. Kanskje han alltid bar det med seg, fordi at han var i bønn til Gud, om jeg også i dag kan treffe en som trenger legedom. Så det neste som skjer med denne samaritanen, det er at han sier til dette herberget, etter at han har båret dette mannen på eselet sitt og tatt han med til et herberge, så sier han til han som eier herberget, du, hvis dette skulle koste noe, så bare si fra til meg. Og det synes jeg er fantastisk. Akkurat i kveld så nevner jeg denne historien, fordi at vi i kveld har et stort fokus på å spørre deg hvor du enn finnes i hele Skandinavia, Færøyene, hvor som helst i verden. Vil du være med og partne med Visjon Norge, sånn at vi fortsatt kan gå til den døende og blødende på Jerikos vei. Ha i olje og vin, løfte ham opp, bringe ham til et sted hvor han kan få pleie. Om det så skulle være eldrehjemmet i Sarata Galbina, om det skulle være et sted, annet sted i Moldova eller i Albania, eller hvor vi driver nødhjelp og misjon. Vil du være med å partne, så kan vi sammen heretter som ingen bryr seg om. Må Gud signe deg
til å ta imot det kallet. Når Gud sier, hvem skal jeg sende, og hvem vil gå? For meg? Da kan du svare, her er jeg, Gud. Jeg vil gå for deg. Men jeg bor i min leilighet bakom fjorder og fjell og dalstrøka innenfor og får ikke godt en plass. Nei, men du kan ringe inn 32 21 13 13 som står på skjermen. Du kan ringe inn og si at jeg vil være en støttepartner. 200 kroner i måneden, 300 kroner i måneden, 3000 i måneden, hva du enn måtte avse, så vil du kontinuerlig være med i denne fantastiske barmhjertighetens tjeneste. Det var det jeg hadde å bringe. Nå skal jeg sette over til en vakker sang av Ulf Kristiansson. Jeg ser Gud bakom alt. Knut Renslemo er født og oppvokst med gård og landbruk på Svenkerud, tilhørende i Gol i Hallingdal. Selv om han egentlig tenkte å bli prest og arkitekt, var det tilfeldighetene som kom til å bestemme hans arbeidskarriere. Tidlig reiste han til Tyristrand som fabrikkarbeider. Deretter til sjøs, hvor han opplevde mye fint, men også livsfarlige og dramatiske hendelser. Knut hadde fått smaken på å lage mat hjemme, men det var byssa som var den utløsende faktor for Knuts lange karriere som kokk. Fra byssegutt til kjøkkensjef, så til land hvor han jobbet diverse steder, før han selv kjøpte fotballrestauranten som lå på Ullevål stadion, hvor han serverte prominente gjester som blant annet kong Olav. Selv om Knut hadde vokst opp i et kristent hjem og fikk med seg en verdifull ballast i livet og ba Fader vår hver kveld, ble det ikke noe personlig standpunkt for Gud. Men Kalle vokste fram, og en lang og dramatisk prosess startet. Etter en tydelig tiltale fra Gud i hans egen stue, opplevde han en ny fødsel og et totalt nytt perspektiv og et nytt liv. Da var Knut Renslemo 57 år. Men hans interesse for kokkeyrket fortsatte. Knut har nå knyttet to av sine interesser sammen. Mat og kristen tro. Boken heter Det blå kjøkken og er en kristen kokebok. Ja, dette Knut Renslemo, jeg må bare først av alt takke deg for at du ville være min gjest. Takk for at jeg fikk komme. Ja. Noe så spesielt som denne lille introduksjonen. Her var det altså, vi kunne ha snakket i tre kvelder på rad. Amen. Du har opplevd så mye på din reise gjennom livet. Men vi får nesten bare begynne med på begynnelsen. Det jeg må si til dere seere der ute, at dere kan få kjøpt altså en fantastisk kristen kokebok, Det blå kjøkken. Og hvis du vil, gjennom denne sendingen hvor jeg snakker med Knut Renslemo, kjøpe den boken, så kan du sende en SMS. Og den sender du til 2434. Og så skriver du der som du skriver melding bok og sett opphold, navn og adressen din, og hvor mange bøker du ønsker å kjøpe. Boka koster 330 kroner pluss frakt. Og jeg må si at det er så langt mye mer enn en kokebok. Og den er så kunstnerisk skrevet, fantastiske bilder, og du får følge hedersmannen, restaurantøren, kokken og forfatteren Knut Renslemo gjennom en del av livet. Ja. Så vi får starte da, Knut, med det som er helt naturlig å starte med. Det er hvor du kommer fra. Jeg kommer fra Gol i Hallingdal. Ikke Ål, altså. Ikke Ål, det er Gol. Det er stedet midt i Hallingdal. Ja. Men litt innenfor der så er det et lite sted som heter Svenkerud. Ja, der har jeg vært. Og der er jeg født og oppvokst. Ja. I et lite hus som var på den tiden. Mm. Det var to rom. Mm. Og det var hos meg også. Ja. Men det var syv søsken og mor og far på to rom. Wow. Men jeg ville aldri verden unnvært de to rommene. Nei. Til fordel for 250 kvadrat. Ja. Upersonlighet. Ja. Mor og far var jo troende. Mm. Dypt troende. Ja. Og dette bar hele hjemmet preg av. På hvilken måte? Jeg har beskrevet i denne kokeboken, ja, fred rundt kjøkkenbordet. Mm. Fred i heimen. Og det blir dannet rundt dette kjøkkenbordet. Mm. Og jeg skal prøve å ta det kort, for det er ganske mye. Ja. Ganske mye.
Det kommer sikkert på skjermen, dette bordet, ja. Der er det kommet, ja. Her er det, ja, kommet. På den ene enden så, ja, satt mor og strøyk, eller stoppet strømper, eller sydde på noe som måtte sy om igjen til oss barna. Ja. På den andre enden, der satt far og skrev hvor mye han hadde hogd eller kjørt om dagen. Hogd? Ja, tømmer. Ja. Og så på den langsiden inn mot rommet, der sto alltid kveldsmaten, og den sto der fra klokken 6-7 til, ja, vi la oss til klokka var 9. Oi. Da måtte vi i seng, for da måtte mor og far frem skulle til opp. Men så, opp i dragbenken, som var på den, som var sikkert på det bildet der, der satt vi barna. Ja. Og der gjorde vi leksene våre. Mm. Da hadde vi salmevers, som vi kunne, mor og far var til stede hele tiden. Ja. Vi ville ikke unnvært den dragbenken for alt i verden. Nei. Der ble grunnlaget lagt for meg som kristen. Ja. Det tør jeg påstå. Mm. Det skulle gå mange år, helt til jeg var 57 år. Men grunnlaget var lagt, for Bibelen var alltid på bordet. Bibelen, og det er denne Bibelen du har, ja, med deg her. Ja, det er fars Bibel, og den måtte han være, den måtte være liten, for han hadde på, inne på lommen. Mm. Enten han var i tømmerfløting eller han var i skogen, ja, var den med. Men mor. Mor. Mor, ja. Og jeg er så glad i dette ordet mor. Ja. Ja, det er noe spesielt. Ja, det er det. Husk på det at mor, det var selv om ikke forkleine far, men mor var det hun som fikk det tyngste loddet, ja, i livet. Som bar på oss. Mm. Omsorgen. Mm. Uansett om vi, hva vi hadde gjort, og så var det mor. Vi tydde oss til hele veien. Ja. Men hun hadde også en å gå til, som hun sa, mor og far. Når det var røynet på, så hadde de en å gå til. Mm. Og dette har jo vi fått fra vi var liten av. Ja. Og her har mor skrevet med sin håndskrift, Guds ord må få makt over oss. Du verden. Ja, og det har sittet i meg helt siden jeg tok imot Jesus, at hvis ikke Guds ord for virke i meg, da er det intet. Da er du intet. Ja. Og vet du hva, vi skal komme tilbake til den dagen du tok imot Jesus, men som 16-åring, ja, så drar du til sjøss og blir byssegutt med eller uten Jesus. Jeg har lurt ofte på, hvorfor måtte jeg dra ut fra Hallingdal? Ja. Hva var det som dro meg? Ja, hva dro deg? Ja, hva var det? Har du svar? Nei, jeg har ikke det. Nei. Men jeg reiste i alle fall til sjøs. Mm. Og det angrer jeg ikke en dag på, selv om det var harde tider. Mm. Holdt på forlist 3 ganger. Og jeg har vært ute i 28 meters høye bølger med maskinstopp. Så bare for å nevne, ja, at det kunne gått galt. Det kunne gått galt. Ja. Det var mye. Kniven imot maven 3 ganger. Oi. Men jeg sier ikke dette for oss og for noen annen grunn, annet enn bare føre dette videre fremover. Gud så meg. Gud så det. Han visste at en dag så ville Knut ta imot evangeliet. Ja. Han så det. Ja. Derfor han bevart meg gjennom hele livet, ja, med alt det som hører med til sjølivet i 26 land. Det blir mye. 26 land. Ja. Men kan du huske at du bar opp det til Gud når du var i disse krisene med høye bølger og kniv i maven? Og underlig så er det dette, at siden jeg begynte å be, så takket jeg Gud for mor og far, ja, og mine søsken. Ja. Mine søsken hadde ikke gjort meg noe godt i den forstand, nei, men jeg takket Gud for at jeg hadde dem. Ja. Mine søsken. Mm. Og det kom seg igjen fra dette kjøkkenbordet. Mm. Fred i heimen. Jeg har aldri noen gang fått kjeft over mitt hode. Nei. Jeg har aldri en eneste gang gått til sengs med ufrid i hjertet på grunn av at mor og far var sint på meg. Aldri. Det samme skjedde med de andre søskene mine. Det og da blir det fred i heimen. Ja, men det er virkelig ikke til å tro. Nei, det høres ut som et eventyr. Ja, det gjør det. Ja. Det er sannheten. Men da er du så takknemlig, Knut, for mor og far. Å, halleluja. Og vi skal følge historien din videre, men jeg tror jeg må bare nevne for seerne, dere som ser på nå i kveld, husk at denne fantastiske boken, som jeg bare sitter med den her, men den kommer jo også opp på skjermen flere ganger. Og her ser jeg på baksiden da, med den flotte mannen som jeg sitter med her. Det er altså en fantastisk kokebok, en kristen kokebok, som heter Det blå kjøkken. Jeg vil bare minne om igjen, her ser du på skjermen, du kan sende en SMS, og i søkefeltet så skriver du bok,
og så et opphold, og så skriver du navn og adressen din, og hvor mange bøker du vil ha. Og så sender du denne sms'en til 2434. Så før vi går videre nå, Knut, så skal jeg sette over til callsenteret, for vi har enda et fokus i kveld. Ja, vi har det. Og det at vi ønsker at folk skal bli partnere. Amen. Med Visjon Norge. Så Svein og Tom, skjer det noe der ute da? Ja, jeg tror på en klippe kalt Golgata, det er helt sikkert. Det var der Jesus ga sitt liv for deg og meg. Nå har jeg fått inn enda en gjest i studio, Kai Langsholt. Du er altså venn med Knut Renslemo. Ja. Ja, og så er du forkynner. Ja, jeg har vært litt med det, ja. Ja. Gjennom tiden. Og trekkspillet da, har du sunget mye? Ja, det er liksom trekkspillet som har vært med det. Jeg har slitt ut noen stykk. Ja. Ifra jeg som 17-18-åring begynte på bibelskole. Ja, var det i Staffelsgata? I Staffelsgata, ja. Mm. Og var der i over tre år, da. Du verden. Og siden så ble det å reise litt rundt. Så ble det å reise litt rundt, ja. Og kom etter hvert også inn sammen med en annen gruppe. Mm. Eller det var jeg også en annen som reiste litt i lag. Mm. Og så etter hvert som det kom med noen, det kom med en som var veldig flink til å spille på gitar. Ja. Og utifra det så fikk vi med oss noen flere, så vi var en 5-6 gutter som hadde en gruppe som vi kalte for Country Gospel Team. Ja. Og vi sang da kristen musikk i country-stil, kan du si. Ja. Ja, men det er fint at du skal være med og spille slik at Knut kan synge de sangene som han har så lyst til å synge for hele Skandinavia og Færøyene, for den sakens skyld over hele verden. Knut, det er jo veldig spesielt å lave en kristen kokebok. Hvordan i all verden fikk du tanker om det? Å skrive bøker, det har jeg egentlig hatt lyst til hele livet, men det har aldri blitt til det. Nei. Men så ble jeg frelst da, og lysten til å skrive bøker, det hadde jeg fortsatt. Ja. Og hva var det da mer naturlig enn å da skrive en kristen bok, og da som kokebok? Kokebok. Ja. Så er det at jeg er genuint opptatt av dette med fred i hjemmet. Ja. Veldig opptatt av dette med ekteskap, fred i ekteskapet. Mm. Hjemmet som er selve grunnpilaren i samfunnet. Mm. Og dette har jeg nå sett at dette begynner å smuldre. Ja, ikke bare smuldre, det går veldig galt. Absolutt. Så er det dette med barndomshjemmet igjen da, som kommer så klart tilbake. Mm. Det som jeg fikk inn med morsmelken og i barndomshjemmet rundt dette lille bordet, disse lille stuen. Ja. Bare nevne at disse to rommene var bare kjøkkenet vi brukte. Så når kvelden kom, så var det mørkt i stuen. Ja. Det var bare kjøkkenet. Ja. Og der satt vi rundt bordet. Ja. Og der var det fred. Ja, og det er denne freden som jeg så gjerne vil formidle til andre. Mm. At det, uansett så må det være fred i hjemmet. Ja. Ja. Og det står opp til foreldrene. Mm. Man må ikke forvente at barna skal komme og lage denne freden. Det er foreldrene som må ta tak i dette. Ja. Og det er det jeg formidler gjennom denne kokeboken. Mm. Hele kokeboken fra første side til siste side, det omhandler mitt barndomshjem og fred i heimen. Mm. Og så er det jo dette her som ligger så på deg også da, at barna må få bli snakket til gjennom måltidene. Fortell hva de har opplevd på skolen og så videre. Dette var noe som skjedde i ditt hjem. De var interessert i hverdagen deres. Ja, det var så herlig å komme hjem fra skolen. Ja. For jeg visste mor var der. Ja. Far var i skogen. Mm. Mor var hjemme. Mm. Aldri en eneste gang har jeg kommet hjem før mor, for hun var der. Hun var der. Ja. Og jeg vet så mye dette betyr, og jeg har sett så mye i den siste tid, hvor hjem som blir oppløst, på grunn av en del av det, er at ikke foreldrene er hjemme. Mm. Nå vil noen si at det er kanskje ulv, men jeg sier det likevel, at foreldrene
er grunnpilaren, og de må sørge for det. Mm. Når det gjelder dette med middagsbordet, å se barna. Hvis du ikke klarer som foreldre å se barna ved, kjøkken, ved middagsbordet, hvordan skal du da klare å få samlet dem til å la dem få høre hva foreldrene har å si, hva det som har skjedd om dagen, og ikke minst se barna. Hva har skjedd på skolen som de ikke kommer med hvis ikke foreldrene ser det og kan stille spørsmålet? Du er så rar i dag. Har det skjedd noe? Ja, ikke sant. Bare det åpner seg. Jeg har sett det. Jeg vet om det. Ja. Tårene kommer med en gang. Har det skjedd noe? Fortell meg det. Mm. Og vet hvem det er som spør om dette? Jo, det er mor igjen. Ja. Det er mor igjen. Ja. Fantastisk. Ja. Ja, du vet, Knut, at det er nok mange som er interessert i denne kokeboken. Og jeg vil bare si igjen da, til de som kanskje ser på noe som ikke har fått det med seg, at du kan altså få kjøpt denne kokeboken på Visjon Norge til 330 kroner pluss frakt. Og da kan du altså sende inn en melding på SMS. Og da kommer det opp her på skjermen nå at du kan sende den meldingen til 2434. Og der du pleier å skrive meldingen, så skriver du bok, et opphold, og navn og adressen din, og hvor mange antall som du ønsker å kjøpe. Men Knut, vi skal absolutt få høre disse to sangene etter hvert senere i sendingen. Men aller først nå så tror jeg at jeg skal sette over til Kolsenteret for å høre hva som skjer der ute. Så skal vi snart presentere den sangen som betyr så mye for deg. Ja, amen. Ja. Så Tom og Svein, jeg håper mange ringer inn til dere. For den som nettopp har zappet på, så har jeg altså noen veldig koselige menner i studio her. Knut Renslemo og Kai Langsholt, som er gode venner gjennom mange år. Knut, du har en fantastisk historie om et nydelig barndomshjem. Bittelite, 7 barn, 2 rom, alt skjedde rundt kjøkkenbordet. Med fred i alle måltider, fred når du la deg om kvelden. Det er en historie jeg gjerne skulle snakket mange dager om. Men du nevner noe som jeg syns er svært rørende. Og det er at i ditt hjem så var det kristne møter og sang og musikk. Annenhver uke så var det møte hjemme hos mor og far i mitt hjem. Ja. Og den andre lørdagen, da var det møte hos noen som heter Olaf og Borghild Bråten, og det var der du var og forkynte evangeliet den gangen du var på Svenkerud. Så fantastisk! Ja. Men disse møtene, de var helt spesielle, og det betydde så mye for oss barn som var hjemme. De sang jo en del også da. Denne sangen som vi skal synge i kveld, det er jo denne «Ingen bok er meg så kjær som min moders bibel er». Fantastisk. Det går nesten litt inn på meg. Ja, det forstår jeg. Ja, barndomshjemmet kommer opp med en gang. Ja. Og denne måtte jeg høre. Så hver gang det var møte, så løpet jeg mor, og så drog jeg ned skjørtet. Hva er det for noe, Knut? Og kan dere synge «Ingen bok er meg så kjær som min moders bibel er». Ja. Ikke skjønte jeg den gangen at Bibelen skulle bety så mye for meg som den gjorde. Nei. Og når den begynte å spille og synge, så løp en Knut på kjøkkenet. Ja. Da måtte jeg opp i sengen, og der lå jeg og gråt under hele sangen. Gjorde du det? Ja, jeg gråt. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har grått av nettopp den sangen. Ja. Ingen bok er meg så kjær som min moders bibel er. Nå heter sangen det. Det skulle vel kanskje tatt med fars bibel også, men det skjønner vi at han er med på dette. Ja, det skjønner vi veldig godt. Men Gud har gitt deg et ømt hjerte, Knut, og det trengte Gud. Amen. Han trenger mennesker med ømme hjerter som kan leve litt med innsiden ut. Ja, så jeg setter så pris på at du deler det som er mest dyrebart for deg. Mm. Og vi kjenner oss igjen alle sammen. Amen. Det var dette med barndomsheimen, med mor, med far. Selv om vi vet at det er mange som ikke har hatt hverken mor eller far. Mm. Men likevel så må vi få lov å fortelle de fantastiske historiene for oss som har hatt det så godt.
Og jeg gleder meg nå over at du skal synge denne sangen som betyder så mye for deg. Mm. Så vær så god. Jeg må skifte briller. Det har du tid til. Skift briller du, og så spiller du, som du sikkert har gjort mange ganger før, Kai, sammen med Knut nå. Det gleder vi oss til å høre. Ja, det har blitt noen ganger hjemme hos oss, ja. Denne sangen her. Ja, det er en sang som er skrevet av M.B. Williams, og den er omsatt til norsk av Anders Hovden. Oh, ja. Det er viktig å få med hvem som viktig. Har skrevet sangene. Ja. Ja. Da... Ingen bok er meg så kjær som min moders bibel er. Hennes tåre, hennes merke går ei ut. Den er slet og gammel nu, men jeg kommer den i hu. Da hun tok meg på sitt fang og ba til Gud. Gamle bok, kjære bo, du meg minner om det dyrebare belå. Mere kjær fra år til år, du meg ble vår hen jeg går. På den trange vei som opp til himlen nå. Som en sikker støttestav, Gud i moders hånd den gav, til et våpen i de håre tunge år. Den er slet og tåre vår, dogga titt av hennes gråt. Den har lært meg om min frelsers blod og sår. Gamle bo, kjære bo, du meg minner om det dyrebare belå. Mere kjær fra år til år, du meg ble vår hen jeg går. På den trange vei som opp til himlen nå. Trøsten fra den gamle bok, alltid varmt om hjertet tok. Jaget i hjerteverk og sjeleangsten bok. Ja, den hellige mørkets stund, den gir trøst i dødens stund. Den skal holde når jeg står for himlens bok. Gamle bok, kjære bok, du meg minner om det dyrebare belå. Mere kjær fra år til år, du meg ble vår hen jeg går. På den trange vei som opp til himlen nå. Og hvor godt jeg minnes mor, hun meg lærte livets ord. Ba meg leve som en Josef for min Gud. Mose gror på hennes grav, men den bibel hun meg gav er en lykt for meg når lyset mitt går ut. Gamle bo, kjære bo, du meg minner om det dyrebare belå. Mere kjær fra år til år, du meg ble vår hen jeg går. På den trange vei som opp til himlen nå. Ja, Knut, du vet, jeg begynner jo å gråte selv. Jeg har også hatt en mor som hadde en bibel og som ba til Gud.
Og jeg tror, Knut, at det sitter massevis av mennesker nå, og dypt rørt. Amen. Som har et minne om en troende mor. Ja. Om en trang vei, og som du sier, det dyrebare blod. Ja. Veien er trang. Den er det. Ja. Kan ikke du si til de der ute i de tusener av hjem, Knut, du kan snakke inn i det kamera der. Hvordan skal de komme seg til Jesus? Disse bønnebarna som hadde en kristen mor og far. Hvordan skal de komme seg til Jesus? Det er jo så såre enkelt. Men du må gjøre det som kommer deg i tankene. Alle mennesker har fått en gnist i sitt hjerte til å ta imot Jesus. Men det vet de ikke, de skjønner ikke. Men iblant så kommer Gud og taler til alle mennesker. Hvis ikke Gud hadde gjort det, så hadde ingen blitt frelst. Gud kaller. Ingen kommer til Faderen uten at Gud drar, står det i Bibelen. Så til dere som tror at kanskje det ikke er noe, at dere kjenner at dere skulle vært en kristen. Kanskje dere tror at det er bare noe dere bare fantaserer om. Ikke la dere lure av motstanderen vår. For han vil nemlig at dere ikke skal ta imot Jesus som deres frelser og Herre. Så lytt til deres hjerte. Selv om dere ikke skjønner det, så ta vare på det. Og bare løft stemmen deres til Herren, og så si at, se meg, Herre. Jeg vil så gjerne høre deg til, men det er så vanskelig å få det til. Hjelp meg. Har du sagt bare det, hjelp meg, så har Herren hørt din bønn. Når han kommer, er det ingen som vet, men vær du sikker, han kommer, og du vil bli frelst, og en dag så møtes vi i himmelen. Tusen, tusen takk, Knut. Du skal følge med oss videre. Bare gjett om, vi har masse å snakke om. Blant annet så skal våre seere nå etterpå, vi har vært på Kålsenteret, få høre hvordan du møtte Jesus. Amen. Men aller først, Tom og Svein, vi håper at mange ringer inn og vil være støttepartner med Visjon Norge, så vi kan fortsette å fortelle de gode nyhetene om at det er frelse i Jesus Kristus. Ja. Altså, det er så flott å ha så mange fokus, Knut og Kai. Vi har fokus på at vi skal få nye partnere, men vi har også et særskilt fokus på å få solgt denne fine boken. Knut, Det blå kjøkken, en kristen kokebok. Og jeg må si til deg som har lyst på denne kokeboken, du kan også ringe, skjønner du, 32 21 13 13. Ring 32 21 13 13 om du ønsker å kjøpe den boken. Men så sender du også en SMS om du ønsker det. Og da er det så fint at du kan sende en melding til 24 34. Og der hvor du pleier å skrive meldingen, skriver du bok, et opphold, navn og adresse, og hvor mange bøker du ønsker å kjøpe. Og jeg må si, etter å ha sett veldig mye i den boken, at det måtte være en utmerket gave til hvem som helst. For den er så kunstnerisk, så bildskjønn, og så gripende, for du ser Jesus og Guds fred gjennom absolutt alt, sammen med en masse gode oppskrifter. Så det vil jeg slå et slag for, Knut. Ja, takk for det. Det som er særskilt med deg, det er at du vokser opp i et kristent hjem, med møter og sang og musikk, fred og Guds godhet overalt, reiser til sjøs, og er ikke en personlig kristen, før det skjer noe i en alder av 57 år. Jeg vil fortelle om det, på spørsmål fra deg, så skulle jeg gjøre det, men ja. Det er en lang historie, ja. Men jeg skal forsøke å komprimere det litt. Mm. Hjemme så hadde vi en sånn mannakornboks, ja. Og den drev vi også tok, da var vi ikke frelst, Marit og meg. Men vi leste Bibelen, og vi ba, men vi var ikke frelst. Nei. Så tok vi et sånt mannakorn, og så leste vi hva stod der. Ja. Så var det en dag, jeg skulle inn på toalettet, og så går jeg gjennom soverommet, og der ligger et mannakorn på gulvet. Da blir beveget igjen, for det betyr så mye. Ja. Der ligger et mannakorn, og jeg tar det opp, og der står det, «Vær den som påkaller Herrens navn skal bli frelst.» Du vær. Og jeg tok dette så bokstavelig at jeg begynte å rope på Herren. Mm. Marit, hun gikk på arbeidet, og jeg gikk fra kjøkkenet. Og noen vil helt sikkert si at han må være kanskje ikke helt normal. Nei. Men jeg er det. Ja. Men Bibelen sier at det som er unormalt, det er normalt. Det blir ja, det stemmer det.
Og jeg gikk fra kjøkkenet inn i stuen og ropte på Gud. Og jeg ropte høyt. Høyt. Helt jeg måtte begynne å lage middag til kona mi. Ja. Og så ga jeg meg, da sa jeg ikke noe til kona at jeg hadde gjort dette. Nei. Så kom tirsdagen, og jeg gjorde det samme. Jeg begynte å gå fra stuen til kjøkkenet og ropte, Gud, hjelp meg. Ja. Jeg må bli frelst. Ja. Ja. Men det skjedde ikke noe. Nei. Og jeg ble så veldig skuffet. Ja. For hvorfor hører du meg ikke? Mm. Ser du ikke min nød? Jeg vil så gjerne bli frelst. Mm. Så kom onsdagen, mm. og jeg begynte på samme måten. For det sto, vær den som påkaller Herrens navn, og jeg tok det bokstavlig. Ja. Og så begynte jeg å rope på Gud igjen. Mm. Men det skjedde ikke noe. Ikke onsdag heller. Men så, torsdag var det noe. Da var det møte på Gol. Og så gikk jeg på møte. Og jeg visste vel egentlig ikke hvorfor jeg gikk, men jeg skjønner jo i etterkant. Mm. Det var en som dro meg til det møtet. Mm. Så sette jeg meg på første benk, og jeg hadde jo vært på møte før Marit og meg sammen. Ja. Men da satt vi oss bakerst, men denne gangen så var jeg alene mm. og gikk til første benken. Hvorfor gjorde jeg det? Jeg skjønner i dag. Ja. Så satte jeg meg mellom to stykker der. Så sang de ingen navnet Jesus blekner aldri. Mm. Og jeg begynte å gråte. Mm. Jeg gråt så jeg skal. Mm. Men hun så meg ikke. Ja, 57 år. Men hun så meg ikke. Nei. Liksom sånn, hva er det for noe med deg? Ja. Ingen skjønte at det var noe som var på gang hos meg. Nei. Så måtte jeg gå hjem. Mm. Jeg var ute i gangen, så kom det en dame løpende etter meg, og så sier hun, hun visste navnet mitt, Knut, sier hun. Mm. Når du kommer hjem, så må du ta sangboken din, og så må du lese denne sangen. Det er nok hva Jesus gjorde. Det er nok hva Jesus har sagt. Åh. Han har sonet de synden store, og de vunnet så ren ei drakt. Mm. Jeg kom hjem. Kona mi, hun hadde fått besøk fra Oslo, og jeg begynte å lete etter den boken, så jeg fikk lest dette mm. verset der. Men jeg fant den ikke. Nei. Jeg lette i halvannen time. Tenk. Jeg fant ikke boken. Jeg måtte gi opp. Ja. Så var det dagen etterpå, da reiste Marit og denne damen til Nes, og jeg begynte å lete igjen. Mm. Da lå boken rett foran meg. Mm. Den som ikke hadde funnet, hvem var det som hadde lagt den til side? Da hadde det kanskje ikke skjedd det, for da var Marit og den damen til stede. Mm. Men dagen etterpå var jeg alene. Da var du alene. Jeg ser det slik. Mm. Og jeg tok boken og begynte å lese. Jeg satt i en stol i stuen og leste. Opp igjen, opp igjen. Det er nok hva Jesus gjorde. Det er nok hva Jesus har sagt. Ja. Han har sonet de synden store, og det er vunnet så rene i drakt. Ja. Så var det sånn skråment, tusmørke. Mm. Så kjente jeg at jeg var ikke alene i stuen. Mm. Jeg var helt sikker på ja. At Jesus eller Gud var i stuen. Mm. Og jeg, så enfoldig som jeg kunne si det, så visste jeg han sto der, og så sier jeg, jeg satt og så ned i boken, sånn, og så sier jeg, får jeg lov å se deg, Jesus, sa jeg. Mm. Mm. Men han viste seg ikke. Men han lot høre fra seg. Hvordan da? Ja, han med hørbar stemme, akkurat så høyt som jeg nå sier det, ja. Så sier Gud til meg, se ned i boken din, Knut. Mm. På samme høyde på stemme som jeg nå sier. Og jeg så ned, jeg satt jo så falt øynene mine på tredje linje. Han har sonet de synd, den store. Mm. Og det skjedde noe helt momentant. Mm. Etter at dette var over, så måtte jeg skifte alt jeg hadde på kroppen. Det var helt gjennomvåt av svette. Så sterkt var Guds nerver. Jeg kjente hvordan luften bevret inn i stuen. Ja. Men jeg fikk ikke se han, men jeg var frelst. Ja. Jeg bøyde mine knær alene i den stolen jeg satt, og takket Gud for frelsen. Mm. Og jeg kjente, nå hadde jeg fått det nye livet. Ja. Nå hadde jeg fått det nye livet. Tenk, 57 år. Ja. Ja. Jeg tenker på de som måtte sitte og høre på denne historien, Knut, og som ikke er frelst, og som er på din alder. Ja. Jeg har så lyst til å be det vi kaller en frelsesbønn. Ja. Har du lyst til å be den, og så ber jeg etter deg, eller vil du at jeg skal be? Du ber, og så ber jeg etter deg. Så ber du etter. Ja. Du også, Kai. Ja. Da vil jeg si til deg som sitter og ser på Visjon Norge nå, at hvis du så gjerne vil at Jesus skal komme inn i hjertet ditt, at du skal bli frelst, kristen, Guds barn, kall det med dine egne ord, mm.
men som grepet nå av det Knut forteller. Så vil Knut og jeg be sammen med deg. Det det samme hvordan du ber, men vi kan be sammen med deg på denne måten som jeg gjør nå. Så sier jeg, kjære Jesus. Kjære Jesus. Jeg trenger deg. Jeg trenger deg. Kan du frelse meg? Kan du frelse meg? Tilgi meg synden min. Tilgi meg synden min. Og gi meg fred. Og gi meg fred. Og gi meg fred. Jeg vil ta imot deg som min frelser. Jeg vil ta imot deg som min frelser. Amen. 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 Og det rart med det, Knut. Dette var jo en lang bønn med mange ord. Men røveren på korset, han bare sa, tenk på meg, Jesus. Amen. Og det var omtrent det du gjorde. Ja. Du ropte, Jesus, hjelp meg i 3 dager. Tre dager. Da kom jeg på det ordet. Let, så skal du finne. Bank på, så skal det lukkes opp. Ja. Og Matteus 11,12 sier, det den som trenger seg på, som river Guds rike til seg. Det helt riktig. Så det om å gjøre å trenge seg på. Trenge seg på. Ja. Og det gjør den som har nød i hjertet. Amen. Ja. Så Amen. Flott det Ja, jeg tror vi får høre med Tom og Svein. Hva som skjer der ute. Vi har jo 2 baller i luften samtidig, Knut. Både boka di, vitnesbyrdet ditt, og også der ute på callsenteret. At vi så gjerne vil høre om det blitt flere støttepartnere, om det mange som vil kjøpe boka, og så videre. Vær så god. Så hyggelig, Kai Langsholt og Knut Renslemo, at dere fortsatt gjestene mine. Vi har masse å snakke om, og vi har allerede gjort en avtale, Knut, med at du skal tilbake her, du. Ja, det gjør det med glede. Ja, og du er jo en kunstner på mange områder, så jeg gleder meg til at du skal være en gjest en gang til. Det som ble sunget nå, Knut, underbare land, og jeg lengter etter deg, og vi satt litt her nå og snakket sammen under denne sangen, at vi er så glad vi skal se våre kjære foreldre igjen. Amen. Og derfor så har jeg så lyst at vi kan få opp igjen det bildet av mammaen og pappaen din. Amen. For det fikk ikke jeg sett i sted. Se, her er de. Der sitter mor og far. Der er mor. Ja. Som alltid var hjemme. Og som alltid lyttet til hva deres 7 barna snakket om. La meg få lov til å si litt om mor igjen. Ja. Og igjen så sier ikke å forkleine far. Men mor, det var far, han ba sjelden høyt. Og han sa ikke at han ba. Men mor, hun fortalte at hun ba. Ja. Og natterstid, når hun ikke fikk sove, så tok hun alle barna. Begynte med Ingrid, Tidemann de øverste, og så neste broren min, og så nedover, til hun hadde bedt for alle barn, barnebarn og tippoldebarn, og da ble det til sammen 51 stykker. Og det tok hun. Ja. Og så sier jeg en gang, ja, men kunne du ikke tatt alle på en gang? Og når man Knut sa, da hadde det ikke vært så inderlig. Det var. Ja. Fantastisk. Og hvis hun ikke fikk sove igjen, så tok hun en ny runde. Ny runde. På 51 stykker. Ja. Far, han ba nok annet, men ikke sånn. Og disse bønnene, Knut, de lever enda. Amen. De lever. De lever. Sånn at alle mine søsken, alle i den familien, de skal bli frelst. Det er en forrett i himmelen å bli bedt for. Mm. Og hvis det var slik at ikke de blir frelst, da kan foreldrene la være å be da. Ja. Det er helt sant. Ja. Ja. Du, jeg må si at det er veldig spesielt. Du har hørt Guds stemme tydelig snakke til deg hjemme. Men du har også opplevd å få det samme skriftstedet 4 ganger på en og samme dag. Det vil jeg gjerne at du skal si noe om. Det er 4 år siden. Mm-hmm. Jeg satt i min stue og leste min bibel og ba. Det var sånn ved 10-tida på morgenen. Mm-hmm. Men når jeg hadde lest ned, det var i Apostlenes gjerninger jeg var, og når jeg hadde lest ned 1/4 side, så husket jeg ikke hva jeg hadde lest. Nei. Og jeg syntes det var litt merkelig. Ja. Så begynte jeg å lese 1/4 siden en gang til. Mm. Og underlig, hvorfor sånn skjer, jeg kan ikke svare på det. Mm. Men jeg husket ikke hva jeg hadde lest. Mm. Så begynte jeg for 3. gang å lese den siden. Mm. Da skjedde det noe. Mm. Hvorfor det skjer sånn, det vet jeg ikke. Nei. Så kom jeg til vers 6, da stoppet jeg. Jeg fikk ikke lest lenger. Nei. Og der står det, reis deg opp, gå inn i byen, så skal det bli fortalt deg hva du skal gjøre. Mm.
Dette ble veldig levende for meg. Så går jeg opp på kontoret mitt og skal gjøre noe kontorarbeid. Så har jeg på TV-skjermen intervaller med bibelvers som kommer. Man vet jo aldri hva som kommer. Nei. Hele Bibelen, et vers. Hva var det som kom? Jo, det var Apostlenes gjerninger 9:6. Ja. Reis deg opp, gå inn i byen, så skal det bli fortalt deg hva du skal gjøre. Da visste jo jeg, med min forstand og mitt hjerte, at nå var det noe Gud ville. Ja. Men det kom ikke noe mer. Men så tok jeg på meg og reiste til Gol. Ja. Og der går jeg inn til en gammel dame på 93 år. Og jeg var nok ofte inne hos henne, men da jeg skulle gå igjen, så sier hun, du skal vel lese i Bibelen for meg før du går? Ja. Og det hadde jeg aldri gjort. Det har du aldri gjort. Men det var som en selvfølge, du skal vel lese i Bibelen for meg før du går? Ja. Og ta den nye. Jeg vet i dag at hvorfor hun sa den nye. Jo, hadde hun tatt den gamle Bibelen, da hadde det sikkert kanskje ligget noe på Apostlenes gjerninger 9:6. Og da hadde jeg tenkt at da var det bare tilfeldigheter at jeg slo opp. Det forstår jeg. Ja, så en ny Bibel, og det var ingen tilfeldigheter. Så hun visste ikke hva jeg hadde opplevd. Nei. Så jeg tar Bibelen litt til side, for jeg ikke kunne se at jeg tok opp på Apostlenes gjerninger. Ja. Og så åpnet det sånn. Ja. Og selvfølgelig var det Apostlenes gjerninger igjen. Du vet. Det var tredje gangen. På en helt ny Bibel. På en helt ny Bibel. Så leser jeg den kvarte siden, kom nedover. Og hør nå, hva som skjer. Jeg kom til vers 6. Det var det som hadde kommet tre ganger. Så roper hun ut til meg, stopp Knut. Det verset, det skal du gå på. Og så sa vi amen, og så reiste jeg hjem. Skjedde ikke noe mer da. Jeg slet med det verset i flere år. Ja. Men nå har jeg fått visshet over det. Nå har du fått visshet. Ja, jeg har fått fred. Ja. Ja. Og det er noe du vil bevare i hjertet ditt. Amen. Ja. Det er noe jeg arbeider med og går på videre i livet. Det er gull. Det kjenner jeg, det er gull. Amen. Ja. Du, jeg sitter og ser at du har noe på jakkeslaget ditt. Og hvis de kan fokusere litt på den pinnen nå fra kamerafolka her. Jammer meg så ser jeg at du bærer Israels flagge. Og da forstår jeg at du høyakter Guds folk, Israel. Ja, hvordan kan man kalle seg kristen hvis man ikke skulle høyakte Israel? Nei. Det lar seg ikke gjøre. Frelsen kommer fra jødene. Og det verket som ble tilveiebrakt på Golgata, det var jo Jesus, han var jo jøde. Alt kommer fra Israel. Ja. Og de som ikke vil tro på det, ja, det får stå opp til dem. Ja. Det står et sted at den som velsigner Israel skal bli velsignet, og den som forbanner Israel skal selv bli forbannet. Jeg holder meg til Israel, og frelsen kommer fra jødene. Ja. Derfor så har jeg dette alltid på meg. Og det, vet du, det er jo så full klaff å komme til Visjon Norge med et sånt vitnesbyrd. For det er jo en av de fire søylene som vi tufter hele denne flotte kanalen på. Men så har du altså vært der, og du har faktisk sendt sendinger fra Israel til Hallingdal. Hvordan skjedde det? Jeg ringte, ja. Ringte hjem til redaktøren i Radio Hallingdal. Ja. Og fortalte veldig kort hva som skjedde den dagen, og han fortalte dette videre på Radio Hallingdal. Ja. Og der har du vært flere ganger? Tre ganger. Ja. Hva er det som imponerer deg, holdt jeg på å si? Hva er det som gjør godt med å være i Israel? Det som gjennom alle tider har ligget meg hardt på hjertet, det er Betlehemsmarkene. Ja. Betlehemsmarkene. Og om jeg kunne fått anledning til å komme dit en natterstider under stjernehimmelen. Men det får man ikke lov til. Så er det jo da graven. Den er tom. Tenk så skjønt å kunne gå bort til graven og vite at den er tom. Ja. Ja. Så det, fantastisk. Ja. Ja. Nei, jeg holder på dere enda litt, for at vi har enda en sang til gode. Så det gleder vi oss til. En veldig spesiell sang også, Knut, som du skal synge avslutningsvis. Men aller først så må vi ta turen til Kålsenteret, for vi har jo et partnerfokus i kveld også. Vi ønsker så at du skal være med og bli partner i den store Visjon Norge-familien, og få ut evangeliet om de gode nyhetene om Jesus Kristus. Vær så god, Tom og Svein.
Ja, fantastisk sang, Knut og Kai. Se fikentre blomstrer, nå går det mot sommer. Ånden og bruden hilser deg velkommen. Amen. Så avslutningsvis, Knut Renslemo og Kai Langsholt, så vil jeg be dere synge denne sangen som du har vært så glad i, og som betyr så mye for deg. Mm. Og hele denne teksten er jo fantastisk. Det skal komme en dag da all smerter vil bli glemt. Man ser jo frem til noe. En dag så skal vi få være sammen med Jesus i evigheten. Som du sa i sted, Astrid, en dag skal vi tre være sammen i himmelen. Tenk så stort. Ja. Og det vi ser frem til. En dag vil all smerte vil bli glemt, og det er han vi strekker oss ut etter. Dette er en sang som heter «Det skal komme en dag», og det er Jim Hill som har skrevet den. Og det er på 1960-tallet, og du kjenner sikkert til Kjell og Arne. De satte... Kjell Odd. Da tar vi den, det skal komme en dag. Det skal komme en dag, da smerte vil bli glemt. Ingen tår den skyer ned, ingen tår där vi ser. Allt är fred och evig vår i det land vår Herren gror. Vilken underfull dag det vill bli, vilken dag det vill bli, när min Jesus jag får se. Når for hans fot jeg kneler ned, som en gang døde i mitt sted. Når han tar med det sin hånd, og leder meg til løftes land. Vilken underfull dag det vil bli. Slutter sorg og besvær, ingen bilder bæres der. Ingen sykdom og nød, ingen skille skal vi dø. Og for evig skal vi bo hos han som bygget frelsens bro. Vilken underfull dag det vil bli, vilken dag det vil bli, når min Jesus jeg får se. Når foran fot jeg kneler ned, som en gang døde i mitt sted. Når han tar med sin hånd, og leder meg til løftes land. Vilken underfull dag det vil bli. For den hellige Gud, kneler landets kjøpte brud. Uten synder og plett, i rettferdigheten klett. For i glemselens hav, er deres synder fanns sin grav. Er din synd slettet, ukjære vän. Vilken dag det vil bli, når min Jesus jeg får se. Då foran fot jeg kneler ned, som en gang døde i mitt sted. Når han tar meg ved sin hånd, og leder meg til løftes land. Vilken underfull dag det vil bli. Ja, vilken underfull dag det vil bli med denne vakre sangen. Så skal jeg takke dere for at dere kom, begge to. Og Knut Renslemo, det ville vært en ære om du kunne nå helt til slutt lyse velsignelsen over de hundretusenvis av seere som ser på over hele Skandinavia, Færøyene, og for den sakens skyld over hele verden. Vil du gjøre det? Det er ikke noe annet jeg heller vil. Nei. Må Herren velsigne og bevare dere.
Må Herren la sitt ansikt lyse over dere og være dere nådig. Må Herren løfte sitt åsyn på dere og gi dere fred i den Herre Jesu Kristi Nazarerens navn. Amen. Amen. Og da vil jeg bare nevne helt til slutt at jeg skal få nye gjester inn i studio om en liten stund. Men har du lyst til å kjøpe denne boken av Knut Renslemo, den fantastiske kristne kokeboken Det blå kjøkken, så burde du bare ringe 32 21 13 13 og si at du har lyst til å kjøpe den. Eller så kan du sende en SMS. Da sender du en tekstmelding til 24 34. Der du vanligvis skriver meldingen, så skriver du bok, et opphold, ditt navn og adresse, og hvor mange bøker du ønsker å kjøpe. Boken er rett og slett vakker. Den er full av de nydeligste bilder fra Knuts historie, masse gode oppskrifter, og den er full av fred. Amen. Det er en oppskrift om hvordan du, som en del av en familie, kan bringe fred og ro rundt bordet, rundt måltidene, som er så viktig, spesielt i vår tid, når familiene smuldrer opp. Nå setter jeg over til Svein og Tom for å høre om det har kommet mange nye støttepartnere. Har de det? Ja, men da var vi tilbake igjen, og det var kjempekoselig. Nå har jeg fått helt nye mennesker inn i studio. Så hyggelig. Nå er stolene plassert sånn som om dere ikke var i samme kohort. Men jeg får jo bare si her den ære og ønske velkommen. Et ektepar som kunne sitte helt tett. Bente Greve Holmsen. Ja, det er riktig. Og Harald Ruud. Harald Ruud. Det er jo det at ikke dere har samme etternavn, møtes noen forvirrer, derfor så går de rundt i hodet her. Men grunnen til at jeg er så glad for å ha dere med nå, det er jo det at dere er jo ivrige støttepartnere og heier på Visjon Norge. Mm. Begge to så er dere engasjert her. Du spiller i Visjon Lovsang. Ja. Det har du gjort en stund. Ja. Er det lenge? Ja, det er vel nå siden. Et år, kanskje? Ja, i hvert fall siden. Godt og vel. Ja. Noe sånt, halvt år. Og hvilket instrument spiller du? Saksofon. Saksofon, vet du. Ja. Og jeg ser bare, for å si det med en gang, Harald, når du spiller, så det ser ut som du drømmer deg bort og ikke er helt til stede. Er det det du gjør når du spiller? Ja, du lukker øynene? Så er det det. Så jeg får liksom ting som kommer, da. Ja. Som Hvordan da? Ja. Hva kommer? Ja, det er liksom, hva skal jeg si, musikken, så kommer du med det jeg skal spille. Ja. Ja, det hører jeg, at det er ikke bare note for note, det er en ballade på en måte. Ja, jeg kan lage mye rart ut av ting. Og du, Bente, du er også callsentervakt, det er dere begge to. Ja, blant annet. Vi er det av og til. Ja. Men i kveld så har jo vi hatt to fokus, både på denne kokeboken, men nå skal vi bruke den siste timen godt på dette med å være partner Visjon Norge. Og jeg må begynne med deg da, Bente, fordi at vi to snakket litt sammen etter Syng med i går. Ja. Da hadde jeg et ørlite vitnesbyrd om dette med fuglene som flyr i flokk. Ja. Du vet, de som skal reise av sted, disse fuglene, de finner en formasjon, de finner noen å fly med. Mm. Og det er så viktig. Ja. Og jeg vitnet om det i går i så måte at jeg er så glad for jeg får fly sammen med Visjon Norge på denne reisen mot himmelen. Ja. Og der hadde du et innspill nå, du hadde opplevd noe lignende. Ja, og vi er jo også veldig glad for at vi får fly sammen med Visjon Norge. Ja. Men det som jeg fortalte deg, ja, det kan jeg jo si nå, og det var det at vi var ute og gikk en dag, Harald og jeg. Mm. Vi pleier også å ta oss en gåtur. Og så møtte vi faktisk et eldre ektepar. Mm. Vi er jo ikke så unge selv heller, men disse her var eldre enn oss. Mm. Og de var så flotte. Vet du, jeg blir rørt, jeg. Mm. Når jeg ser eldre ektepar som går arm i arm, og som viser at de er glad i hverandre. Ja. Og de gikk pent kledd, ikke sant?
som om de var på en bytur, men de gikk på en annen tur, holdt jeg på å si. Ja, og så satte vi oss ned for å se litt mer da, og så ser jeg disse kom tilbake igjen. Og så sier jeg til Harald, for det hadde jeg ikke sett før. Se, Harald, de går til og med i takt. Ja. Og det var altså en åpenbaring for meg. Ja. Og en tale ble det, fordi at jeg tenkte på det, hvor viktig det er å gå i takt med noen. Mm. Og at Harald og jeg kan gå i takt, ja, det er jo veldig viktig. Ja. Og at vi går i takt med Gud, mm, og hører fra han, mm, og vet hva er det han har på agendaen nå. Mm. Og så er det som du sier, å ha andre å gå i takt med. Mm. Og da blir det på en måte en mønstring som vi får lov å være med på. Ja, nettopp. Og Herren kaller oss, mm, ikke til å parkere, men til å være med og gå, mm, og til å gjøre noe, til å være med i hans arbeid. Mm. Her er jeg, send meg. Ja. Vi vil være med. Ja, det var akkurat det skriftstedet jeg kom på, fordi at det er klart at et sted i Gamle Testamentet så sier jo Gud, eller det står, at Gud tenker ut hva han skal gjøre. Ja. For at den som er borte fra han, ikke lenger skal være borte fra han. Ja. Og jeg er helt skråsikker på at da tenkte Gud, hva skal jeg gjøre? Ja. Jeg har ikke tid til å vente på at menighetshusene skal bli fulle. Nei. Jeg må komme rett inn i stuene til folk. Jeg må komme rett inn i bilen. Mm. Jeg må komme rett akkurat der de er. Ja. Og så kaller han Jan Hanvold, Inger Hanvold, mm, til å sette i gang Skandinavias største kristne TV-kanal. Ja. Og ja, både min mann og jeg, og dere som da er et vennepar av oss, vi ivrer veldig over at flere skal bli partnere. Ja. Mm-hmm. For det er så mange som, ikke sant, sitter og tenker, å, så nydelig program. Ja. Men tenk om noen flere i kveld, ja, kunne ringe inn. Ja, det ønsker vi virkelig, at folk skal se betydningen, ja, av dette viktige arbeidet. Mm. Og jeg tenker det at å nå ut til så mange mennesker, mm, og ha disse fire søylene, mm, det er jo bare, altså det er jo ikke noe å tenke på engang. Nei. Og nøle ved å støtte et sånt arbeid. Neida. Folk skulle bare ile til og, ja, hive seg på telefonen, tenker jeg, ja, og bli med. Ja. Ja. Og du vet, Harald, at dette store med Visjon Norge, nettopp at man har kristne programmer døgnet rundt, 24 timer i døgnet, så er det program her fra Visjon Norge hele uka. Og det er jo fantastisk at det er tusenvis av mennesker som er med å finansiere hele kanalen. Ja. Og den dagen det måtte ta slutt, så er skjermen svart. Hva har du lyst til å si til de der ute som enda ikke er støttepartnere? Ja, da synes jeg det at de burde å tenke seg litt om at hvis skjermen blir svart, da blir det ikke noe kristen å få kanskje på noe skjerm. Nei. Og det er jo forferdelig. Mm. For vi trenger den muligheten der, mm, å se kristne program. Mm. Og kanskje mange trenger det døgnet rundt. Mm. For det er jo flere som ikke sover om natta. Som sitter og ser på dette. Mm. Ja, det har jeg hørt flere som har sagt at de, ja, som er eldre, som ikke sover så mye, som sitter og ser omtrent døgnet rundt. Ja. Og det, ja, det er, ja, jeg synes det at alle burde, mm, å gi dem som titter. Mm. Ja, og det er ikke få, tror jeg. Nei. Nei. Nei, det er en gave fra Gud, rett og slett, ja, at vi har det sånn, vet du, for særlig koronatiden, Bente. Ja. Ja. Jeg legger merke til at folk er så ensomme, folk jeg snakker med. Ja. De har ikke vært på møte på kanskje over et år. Men tenk altså, nå kan man være på møte hele dagen, ja, gjennom Visjon Norge. Ja, det er en gave, rett og slett. Det er en gave. Ja. Ja. Så vi får be alle spesielt på vår alder. Ja. Vi som ber for
barn, ja. Barnebarn, mm. oldebarn, mm. bønnebarn, ja. Familie, tanter og onkler. Ja. Hvis vi virkelig ønsker at de skal få et møte med Gud, så må vi jo få Visjon Norge inn i stua deres. Absolutt. Så derfor med denne appellen så setter jeg over til Tom og Svein, og så må vi høre om ikke støttepartnerne bare øker på nå. Ja, det synes jeg var veldig artig. Det at folk er støttepartnere, det er klart det, Bente og Harald. Jeg har jo selv vært med på masse seertreff. Og folk er så begeistret, og faktisk er det veldig oppmuntrende å høre hvordan folk bare elsker denne kanalen over hele Norges land, og Skandinavia for øvrig. Jeg har venner i Danmark som stadig følger med, og venner i Sverige som ser på, får melding, flott program og så videre. Og så da for ikke å glemme våre kjære venner på Færøyene. Det som er ganske spesielt med Visjon Norge, det er dette her at de når kirkefremmede. For jeg har lagt merke til i menigheter som jeg har vært opp igjennom i livet, så er det alltid det store spørsmålet på menighetsmøter. Hvordan skal vi nå kirkefremmede? Og man har store møter om det, og man planlegger, nå skal vi gå ut i byen en gang i uken, og så videre. Men Bente, nå kirkefremmede. På Visjon Norge, denne svære kristne TV-kanalen, vi har ca. 150.000 seere anslagsvis. Ja. Og jeg tror det er veldig mange som ser på. Ja. Av folk som vi ikke tror ser på. Ja. Ja. Jeg er helt sikker på at det er mange som zapper innom. Mm. Og kanskje de ikke har planlagt det engang. Ja. Men plutselig, vet du, så er de inne på Visjon Norge og hører, ja, en fin sang. Ja. Kanskje noe som de har hørt tidligere. Mm. Det har jo vært snakket tidligere i kveld om dette her med barndomshjem, med sanger, ja, som folk har hørt. Ja. Ikke sant? Ja. Og jeg tenker, det rører hjertet. Mm. Og det vekker noe. Mm. Så det er fantastisk hva og hvilke muligheter det er med Visjon Norge. Ja. Ja. Jeg tror de kan nå langt utover det vi tenker. Ja. Hvis du liksom fantaserer litt nå da, at langt bakom fjorder og fjell, og der hvor ingen skulle tro at noen kunne bo, ja, midt i stua der, så er det som om Jesus selv kommer inn i stua, i det man siterer Guds ord, mm, i det det synges, mm, om himmelen, mm, og Guds herlighet, det er fantastisk. Ja, og særlig dette med å be frelsesbønn. Mm. Jeg synes det var så godt at jeg fikk gjort det i stad sammen med Knut Renslemo. Ja. Og det gjøres jo nesten hver kveld. Det ligger Jan Hanvold veldig på hjertet. Og det synes jeg er så flott, ja, at han alltid, mm, så å si, mm, i hvert fall det jeg har sett, mm, ber frelsesbønn. Mm. Tenk hvilke muligheter. Hvilken mulighet. Ja, det er så fantastisk, mm, det må jeg si. Harald, du er jo telefonvakt. Ja. Og det har ikke vært så lenge. Kan jeg spørre, etter en sånn kveld, hvor du har sittet og tatt imot masse telefoner, mm, hvilke inntrykk sitter du igjen med? Hva er det du synes preger disse kveldene? Ja, det er de som ringer en, som er ensomme, mm, mm, og ringer egentlig for å, ja, gi en prat også, da. Ja. Som du, ja, som liksom, som ønsker kontakt. Mm. Og de sier uten TV-en så hadde de flyttet på veggen, liksom. Ja. For da har de ingenting å finne på. Og så sitter de hjemme ensomme. Det er det, og det er jo, man tenker etterpå at det er jo forferdelig, liksom, mm, at folk skal ha det sånn, at, mm, de sitter der ensomme på grunn av den her Korona-19, eller? Ja, da. Ja, mm, og liksom ikke kan komme ut heller, og de føler seg veldig ensomme. Ja. Og må liksom
tror jeg mange må ringe inn for å prate litt også. Ja, ja men det er ikke, fantastisk ja. Å få... Samtidig så gir de, ikke sant? Mm. Så det er fantastisk å sitte der og ta imot de telefonene. Ja. Så det kan... Og du, Bente, er det dette med ensomhet? Er det dette med knuste relasjoner? Hva er på en måte stikkordene etter en kveld som kålsentervakt? Ja, det er ensomhet. Og så er det er også sykdom og nød. Mm. Vanskeligheter, enten på den ene eller andre måten. Ja. Du nevnte relasjoner, det kan være det, og det kan være økonomi. Det kan være alt som vi mennesker kommer opp i. Og så er det jo også sånn at du kan be der og da. Ja. Faller det naturlig for deg å be med fremmede mennesker i telefonen? Ja, egentlig så gjør det det. Ja. Jeg liker å be, og jeg liker å be for folk også. Ja. Hvordan er det med deg, Harald? Du er jo ikke vanligvis kjent for en som går rundt og ber på folk. Nei, jeg er ikke det. Men plutselig så ble du det. Ja, ja. Ja, det er liksom spesielt å be i telefon, synes jeg. Da er sjenansen borte. Ja, ja. Det er bare du og en stemme. Ja, det er bare oss to da, ikke sant? Ellers er jeg ganske sjenert. Vi får jo veldig mye tilbakemeldinger, Bente. Helt utrolig hvordan folk blir berørt. Ja. Gjennom mye forskjellig. Mm. Og dette her med å bli en partner med Visjon Norge, det innebærer at du er med å bringe Jesus direkte der hvor folk er. Ja, jeg tenker du er jo en misjonær da. En misjonær. Ja, om ikke du kan reise ut eller... Ja, beveger deg så veldig mye, så kan du gjøre det gjennom Visjon Norge. Ja. Det synes jeg er fantastisk. Og særskilt å tenke kanskje hver dag, åh, hva kan jeg få gjort for Jesus? Hva kan jeg få gjort for Jesus? Når jeg slapper av. Du kan være partner med Visjon Norge, så ordner de hele greia. Ikke sant? 24 timers program, døgnet rundt, uka igjennom, måneden igjennom. Ja. Så jeg håper virkelig at mange flere blir med på denne månedlige innkommet. For det skal så lite til. Ja. Men hvis vi kunne fått for eksempel 20 nye støttepartner i kveld, som ga et månedlig beløp, det hadde vært flott. Så vi får heie på folk der ute, og så må vi takke og prise Gud for alle de som allerede er med å gi, og som kanskje vil øke sitt beløp. Det er også en mulighet. Ikke sant? Men før vi setter over til kålsenteret, Bente, kan ikke du spesielt be for de som ser på oss som er syke? Det kom for meg nå. Det sitter syke, lidende mennesker rundt omkring. Kan ikke du be for de? Ja, Herre, jeg bare takker deg, for du ser og du kjenner hver enkelt som sitter og ser på nå. Du ser de som er syke, de som har en plage, et eller annet, Herre, som de strever med. Og jeg bare ber om at du skal komme inn i stua, inn på rommet der som de sitter, med ditt nærvær. Å, Herre, jeg takker deg for at du skal legge dine hender på dem, og gi dem fred, legedom, helse, utfrielse. Og jeg priser deg, Herre, for du er mektig. Og jeg takker deg for du kommer med trøst, du kommer med oppmuntring, du kommer med glede. Og jeg ber også, Herre, om at de som sliter med søvn og gruer seg for å legge seg til å sove. Jeg ber om at du skal spesielt være nær dem, Herre. Trøste dem. Klappe dem på kinnet. Og at de skal få lov å sove godt. Og jeg takker deg for at du er god. Og du vil hjelpe. Du vil lege. Du er vår lege. Du er vår gjenløser. Vi priser deg. Amen. Tusen, tusen takk, og Gud velsigne deg som ser på. Ja. Jeg har så lyst til å sette over nå til Svein og Tom. Så må dere fortelle hvordan man kan bli en støttepartner. Kom igjen! Og det var en sang akkurat til deg, skjønner du. Det var en hensikt med at Marit og Irene skulle synge for deg i kveld. Du som er så utrygg,
og som ikke helt vet hvordan det skal gå med deg. I Herrens hender så er du trygg. Og jeg tenker på det, Bent og Harald, at bare en sang som dette her, det er mer verdt enn vi aner. At en sang som dette her kommer rett inn i stuene, rett inn til mennesker. Tenk at Marit og Irene som har reist land og strand på kampanjer og bedehus over hele Norge i mange år, plutselig så er de hjemme i enhver stue. Det er jo et mirakel. Og jeg kom til å tenke på en veldig fin vinkling når det gjelder dette å være støttepartnere dere. Og det var det at Jesus spurte Peter om å få låne båten hans. Og hva tenker du, Bente, om dette skriftstedet? Den som låner til Herren. Den som hjelper en stakkar, låner til Herren. Så det å gi penger som en gave inn for å finansiere kanalen, det er på en måte å låne penger til Jesus. Ja, jeg tror i hvert fall ikke man blir fattig av å gi til kanalen. Jeg tror det at når vi er med og velsigner med å gi, så blir vi velsignet tilbake. Og det står det i Malakias, vet du, det med tinen, at å bære inn det, for da står det at da skal vi ikke mangle noen ting i lagerhuset. Nei. Og vi kan gi til Visjon Norge, og da vil vi oppleve, tenker jeg, at vi skal ikke mangle noe i vårt lagerhus. Nei. Og det er i vårt hjem, i vår familie, der vi er. Ja. Og så er det dette her som vi snakket om også, Harald, at når vi blir med i den store Visjon Norge-familien, ja, da er vi med i et fellesskap, bare se på oss. Ja. Hvordan oppleves det for deg, at du er blitt del av Visjon Norge-familien? Hva godt gjør det deg? Ja, du vet, det gjør veldig godt, fordi at da får man liksom litt fred og ro og alt liksom, ja, inni seg. Ja, dette med tilhørighet. Ja, tilhørighet, ja. Ja, det er jo fantastisk. Og det er ikke alle som opplever det, Bente, i hverdagen sin. At du hører til i en eller annen gjeng. Altså for oss som er ute av arbeidsliv, ja, nå jobber jeg i Visjon Norge, og det gjør dere også. Men i alle fall for mange som er ute av sammenhengene sine, så er dette spesielt fint med Visjonsfamilien. Man får jo et blad hver måned, rapport, som Jan Hanvold sender ut. Ja. Fantastisk. Ja. Med gode skriftsteder, alt som er skjedd, og ikke minst, hver eneste en som er støttepartner, blir bedt for, Bente. Ja, det tenker jeg på, altså. Det er en så stor nåde å bli bedt for hver dag. Og jeg tenker også på det at mange av støttepartnerne, de har jo sendt inn for sine barn og barnebarn, navn, som ligger på bønnealteret. Og disse blir også bedt for. Bare tenker for en nåde og for en gave. Ja. Mammaen min, hun ringte inn. Jeg tenkte, ja, verden, hva gjør du for noe? Og da var ikke jeg så veldig interessert i Visjon Norge. Å nei, jeg kom på flere bønnebarn. Jeg skal legge inn, så sier jeg, legger du inn bønnebarn? Hva driver du med, mor? Og hun så ivrig, ja, dette her er Erna Gullein. Hør nå her, nå vil jeg, det skal føye på flere bønnebarn. Og mor, vet du, ramset opp. Og hun hadde, både hun og far hadde en lang liste over folk de ba for. Den tok mange minutter. Så ringte de, vet du, inn og sa disse navnene og sa, legg de på bønnealteret. Det er en fantastisk mulighet. Ja, jeg tenker det. Tenk å ha så mange da, som er med å be for dine og våre. Ja. Ja, det er veldig fint å føle det fellesskapet. Ja, være en del av en sammenheng. Så med dette så skal vi si takk for oss, Harald og Bente. Og jeg som programleder skal si takk for meg for denne gang. For nå skal Kålsenteret ta resten av kvelden, men jeg bare har lyst til å si, hvis du synes dette er bra, hvis du synes det er bra med sanger fra Marit og Irene, og hvem som helst av nydelige sangere, hvis du synes det er bra om at vi forkynner at det er bare én vei til Gud, den går gjennom Jesus Kristus.
Vi synes det er bra at bønnebarna nås, at de som har falt fra troen kan komme tilbake, både dag og natt. Ja, da skal du gi støtte til Visjon Norge. Og det kan dere si mer om, Tom og Svein, og med dette sier jeg takk for meg.